det nå ringer jeg dette. Ja, du vet, de hører deg. Du sier ikke meg til meg helst den. Hallo, ja, hallo, det er sex-telefonen. Hallo, det er jeg som ringer. Herre, jeg hører hva det er. Ja, du gjør det. Ja, du vet, det er en gammel kjenning. Ja, gode. Hva er du vil pyrre med meg i kveld? Herre, jeg tenkte jeg ville fortelle deg en historie om da jeg gikk inn i drivhuset. Oi, inn i drivhuset? Herre, ja, du vet, det er så høyt at du går ut. Ja, jeg begynner nå. Ja. Held deg fast. Ja. Og jeg går inn i drivhuset. Ja. Og så plukker jeg et par tomater. Gjør du det? Ja. Hvor er det du vil med deg? Ja, du vet, jeg vil kutte opp, og så vil jeg lage noe salsa. Sterk salsa. Degran. Ja, du vet, jeg hører deg, du leker. Ja. Held du deg helt fast? Er det nå dette dotteren av her? Ja. Nei, jeg sier, nå kutter jeg opp tomaten og så lager salsa. Ja. Og så smyrer jeg meg inn. Ja. Og så kommer hunden og begynner å leppe det av meg. Nei, fy. Har det. Ja, har det. Han leker det. Nei, herre. Kjem ikke hun galt. Herre, denne dotter, hvor er det skal denne vann med meg med? Kanskje du sikker? Sikker også. Herre, det er verden til. Du vet ikke, jeg kjent noe vann med det, sier jeg i går. Herre, da var det helt inni. Da eldte vi plentet til loga. Ja, du vet, han lukte jeg. Herre, det er på dette. Hvor er det han lister?